Hjertelig velkommen til et nytt program fra Himmelpartner. Denne gangen så blir programmet vårt litt annerledes enn det de bruker å være. Vi har innredet et nytt studio her i Grimstad, som du kanskje ser i bakgrunnen, et sånn Himmelpartner-studio. Og jeg har lyst til å vise deg noen filmsnutter fra Misjonsmarken, noen ferske nyheter derifra. Og så har jeg lyst til å dele en, om et veldig interessant evne som handler om navnet Jesus. Kraften, autoriteten og hvordan man bruker navnet Jesus. Og da har jeg veldig lyst til å starte med Filipperne kapittel 2 og vers 5. Der står det: «La dette sinn være i dere som også var i Kristus. Jesus, han som da han var i Guds skikkelse ikke holdt det for et røvet bytte å være Gud lik, men uttømte seg selv i det han tok en tjeners skikkelse på seg. Da han kom i menneskers lignelse, og da han i sin ferd var funnet som et menneske, fornedret han seg selv og ble lydig til døden. Ja, døden på korset. Derfor har og Gud høyt opphøyet ham og gitt ham det navnet som er over alle navn, for at i Jesu navn skal hvert kne bøye seg, deres som er i himmelen og på jorden og under jorden, og hver tunge skal bekjenne at Jesus Kristus er Herre, til Gud Faders ære.» Når jeg reiser ut i verden og forkynner evangeliet, så vet jeg en ting veldig sikkert, veldig godt og trygt, at jeg har den vissheten med meg, det er det at det kommer i Jesu navn. Og jeg har lyst til å vise deg en liten filmsnutt fra helt i slutten av mars. Da hadde jeg en tur til Pakistan, der vi hadde en kampanje. Du skal få bli med og se litt til de tre skolene som vi har i Pakistan etter hvert, men hvis du først får en liten titt inn på kampanjen som vi hadde der, så kommer den her. And he cried out and said, "Alas, master, for it was full." Your heart is pumping in fear. Jesus says, Jesus ne kaha, "I am the truth." Usne kaha, "Main सच्चाई हूँ." "I am the way." मैं राह हूँ. "I am the life." और मैं जिंदगी हूँ. But tonight, लेकिन आज की शाम, there is a cross. सलीब का पैगाम यहाँ पर हालेलुया है. हालेलुया. The cross has two arms. अगर आप यीशु को अपनी जिंदगी में लेना चाहते हैं तो वो अपने कदमों पर खड़े हैं. Every true believer
cancer chala jaye Yesu naam mein. Anxiety and fear lift in the name of Jesus. Jis momentum ko main bechani dur ho jaye. Cancer die in the name of Jesus. Aur har tarah ka sartan aur cancer nikal jaye. Arthritis die in the name of Jesus. Aur jodon ka ghutno ka dard dur ho jaye bolo se aao. He said, I couldn't hear better, I could hear. Achcha kariye. Det var en liten smakebit på kampanjen vi hadde i Pakistan. Vi hadde decision card som kom ferdig utfylt tilbake på denne kampanjekvelden der nede. Der var det 18.570 som har tatt et valg for Jesus og tatt imot Jesus. Så det var veldig mange mennesker. Dere så en liten gutt som løp der. Han kunne ikke gå før kampanjen, og Guds kraft kom over han, og han ble momentant tilbredet, og mange, mange andre sterke vitnesbyrd som skjedde der nede. Vi har jo tre skoler. Vi har noe som heter Moria Foundation i Pakistan, og vi har tre menigheter, og når vi var der nede så plantet vi den en menighet til faktisk i Islamabad, der vi plantet Moria Islamabad. Vi har jo Moria Grimstad, Moria Oslo, og så har vi nå tre menigheter, og faktisk så har vi et par husgrupper som utvikler seg til å bli menighet etter hvert. Så ta en liten kikk på barna våre og skolene våre som vi har der nede. En liten hilsen fra Pakistan, fra en av skolene våre og menighetene her nede i Faisalabad. Her har vi en flott gjeng bak oss her, og vi vil bare si tusen takk til du som er partner, du som er fadder. Vi er stadig behov av nye barn som står på ventelister og vil gjerne gå på skolene våre. Men her har vi de som går her nå, og vi er veldig takknemlige for at du står med oss og er en del av dette flotte arbeidet. Dette er den andre skolen som vi har her i Pakistan. Denne ble startet i april i fjor, og på dette stedet som vi står her nå, det har Moria Foundation her i Pakistan kjøpt. Vi samlet inn 50 000 norske kroner for å kjøpe denne delen som vi står her. Så denne lokaliteten her, den er todelt. Den ene delen leier vi, og den andre delen har vi nå kjøpt og eier her nede i Pakistan. Så dette er den største skolen, og her har vi mange flotte elever som er veldig takknemlige for at jeg kan gå på skole hver dag. Igjen, tusen takk til alle som er faddere og alle som har vært med å støtte dette prosjektet. Dette er den største skolen i antall elever. Den forrige skolen vi var på, den var størst i kvadrat eller areal. Her er kapasiteten sprengt med 135 elever som vi har foran oss her. Og de må gå på skift, så det er et morgenskift, og så er et skift lenger ut på dagen, sånn at de benytter klasserommet
på skift hver dag. Så her er det en salig mix av muslimer og katolikker og kristne, og her får de Guds ord hver eneste dag. Her blir de lært i Bibelen, og her får de vanlig undervisning i både engelsk og alle andre fag, og så får de Guds ord. Så tusen takk til du som er med og støtter Himmelpartner sitt arbeid her. Thank you, Maria Church! Thank you, Maria! Thank you, Maria School! Thank you, Maria! Thank you, Norway! Thank you, Norway! Pakistan! Pakistan! Singapore! Singapore! And thank you, Jesus! Thank you, Jesus! Det var barna som du fikk se der på Moria Mission School i Pakistan. Hvis du har lyst til å bli et klubbmedlem i Himmelpartner, så kan du gå inn på websiden vår, himmelpartner.no, og så kan du få magasinet vårt og nyhetsbrevet vårt, og så kan du følge med på det vi holder på med der ute i verden. Skal bare lese noen bibelvers for deg, og så skal vi snakke litt om navnet Jesus, og så skal du få se en liten snutt fra Burundi, for jeg kom akkurat igjen fra Burundi. Vi hadde Himmelpartner School of Mission der nede i 3 uker, og så var jeg selv nede en uke, og så hadde vi kampanje sammen med deg, men de kommer vi litt tilbake til. For nå har jeg lyst til å lese i Apostlenes gjerninger, kapittel 3, og fra vers 1, en velkjent historie, som du har lest mange ganger, helt sikkert. Og der står det at Peter og Johannes gikk sammen opp til tempelet ved bønnens time, som var den 9. Og en mann som hadde vært lam fra mors liv av ble båret dit. Hver dag la de ham ved tempeldøren, som kalles den fagre, for at han skulle be dem som gikk inn i tempelet om almisse. Da han så Peter og Johannes på vei inn i tempelet, ba han om en almisse. Peter så fast på ham sammen med Johannes og sa, «Se på oss!» Han så da oppmerksom på dem i håp om å få noe av dem, men Peter sa, «Sølv og gull eier jeg ikke, men det jeg har, det gir jeg deg. I Jesu Kristi Nazareernes navn, stå opp og gå!» Og han grep hans høyre hånd og reiste ham opp. Straks kom det styrke i hans føtter og ankler, og han sprang opp og sto og gikk omkring, og han fulgte dem inn i tempelet, hvor han gikk omkring og sprang og lovpriste Gud. I denne velkjente beretningen så ser vi noe veldig interessant. Det er det at Peter og Johannes, de er så frimodige fra Peter, han som hadde jo benekta på at han kjente Jesus, banna på at han ikke kjente Jesus. Han hadde fått en vidunderlig oppreisning på pinsefestens dag, blitt fylt med den hellige ånd og var blitt så frimodig. Og så kommer han der til tempelet denne morgenen for å be, han og Johannes, og der sitter denne lamme tiggeren, og så sier de noe som kanskje vi sørlendinger ikke ville ha sagt, «Se på oss!» Vi bruker kanskje å si det at ikke se på meg, men se på Jesus. Men for at man skal se på Jesus, så er det faktisk sånn at verden, de trenger å se på oss, for det at Jesus, han er ikke her lenger. Han gikk her for 2000 år siden, rent fysisk, og nå sitter han ved Faderens høyre hånd i himmelen. Så han er ikke lenger synlig for denne verden med det blotte øyet, så de som er synlige nå, det er Guds folk, det er Guds barn. Og Peter og Johannes, de sa det at «se på oss», og dermed så får de oppmerksomheten fra denne lammemannen som sitter der og tigger. Og så sier de noe at det, altså, «sølv og gull har vi ikke, men det jeg har», sier Peter, «det jeg har, det vil jeg gi deg». Og hva var det Peter hadde for noe? Det var navnet Jesus. Det var kraften i navnet Jesus, de hadde jo den hellige ånds kraft i boende i seg, men det var noe som forløste denne kraften, og det var navnet Jesus. Og det er det som er så forunderlig med oss mennesker, det er det at vi er så veldig flinke til å ha stålkontroll og oversikt på alt det vi eier og har. Hvis du for eksempel har kjøpt eller tegnet en forsikring, så har du suttet deg antageligvis nøye inn i hva den forsikringen innbefatter, hvilke rettigheter du har der. Hvis du har en bankkonto eller flere bankkontoer, så er det tvilsomt at du liksom tenker at jeg har en bankkonto, men jeg vet ikke hva som står på den bankkontoen.
Nei, det er sånn at du kanskje stadig inn og sjekker hvor mye penger står det på kontoen min nå, sånn at du til enhver tid har kontroll på hva du eier og hva du har. Hvis du for eksempel skulle fått en arv fra en gammel tante, så hadde du suttet deg ned med advokaten, og så hadde du gått nøye gjennom hva har du arvet for noe, hva har du fått i din besittelse. Og da hadde man gått gjennom lista at du har arvet undulaten fra gamle tante Anna, og ladaen i garasjen, og litt penger på kontoen, og gamle gardinen, og litt bestikk og litt møbler her og der, og så hadde du gått igjennom og sett hva er det jeg har arvet for noe. Og du er veldig interessert i å vite hva du har. Og det er vi alle sammen. Vi ønsker å ha kontroll på våre eiendeler, hva vi eier og hva vi har, sånn at vi vet det. De skorter jo av og til litt på interessen vår når det gjelder hva vi har i det åndelige, og det er her det begynner å bli interessant, for det at vi som er frelst og født på ny, vi har en arv, vi har fått tatt del i et rike, vi har en del eiendeler, sånn åndelig talt, som består av Guds løfter til oss, og et av de løftene, et av de privilegiene vi har som Guds barn, det er det at vi har fått navnet Jesus. Så når jeg reiser rundt og forkynner evangeliet, så kommer jeg ikke i mitt eget navn, jeg kommer ikke i navnet av Inge Røysland, for det duger ikke mye, men jeg kommer i et annet navn, jeg kommer i navnet Jesus. Så en ambassadør som holder til i et land, han er på vegne av et annet land og bor i et annet rike. For eksempel ambassadøren fra USA har sitt kontor i ambassaden, amerikanske ambassaden her i Oslo, og han opptrer på vegne av sin nasjon, så når han taler, så taler USA. Taler når han taler her i Norge. Han representerer USA. Og sånn er det at vi som er frelst, vi som er kristne, vi representerer et annet rike. Vi er ikke av denne verden, men vi er i denne verden. Vi er bak fiendens linjer, og vi er i dette rike, dette jordiske rike nå. Men vi representerer et annet rike, og så har vi fått et mandat. Vi har fått et navn, navnet Jesus, som vi kan bruke akkurat sånn som vi ønsker, og sånn som vi vil. I Matteus 12:15 så står det at «Men da Jesus fikk vite det, dro han bort derfra. Mange fulgte ham, og han helbredet dem alle. Og han påla dem strengt at de ikke skulle gjøre ham kjent, for at det skulle bli oppfylt som er talt ved profeten Jesaja, som sier: Se, min tjener som jeg har utvalgt, ham som jeg elsker, som min sjel har behag i. Jeg vil legge min ånd på ham, og han skal forkynne rett for hedningefolkene. Han skal ikke trette og ikke rope, heller ikke skal noen høre hans røst på gatene. Han skal ikke knuse knekket siv og ikke slokke en rykende veke, inntil han har ført retten fram til seier. Og hør nå, og til hans navn skal hedningefolkene sette sitt håp. Til hans navn. Har du tenkt på det at vi er veldig opptatt av Jesus og Jesus som person, og det er helt korrekt. Det skal vi være. Vi skal tilbe han. Vi skal være fokusert på han. Feste blikket på Jesus Kristus. Men Bibelen er jo veldig tydelig på noe som muligens vi har oversett mange ganger, og det er jo at vi skal feste vår lit ikke bare til Jesus som person, men til hans sitt navn. Og der krasjer det av og til litt i hodene våre. Men i det velkjente verset som vi alle sammen kan utenatt, i Johannes 1:12, så står det at «men alle dem som tok imot han, dem gav ham retten til å bli Guds barn, de som tror på hans navn». Og det er jo litt interessant at det kunne ha stått av de som tror på Jesus. Det hadde vært helt korrekt det, men alle dem som tok imot han, den gav rett til å bli Guds barn, de som tror på Jesus. Men her står det faktisk at «de som tror på hans navn». Sånn at man kan ikke skille personen fra navnet. Navnet er veldig viktig. Og i Johannes 2:23 så står det «Mens han nå var i Jerusalem i påsken på høytiden, trodde mange på Jesus». Nei, det står «trodde mange på hans navn, da de så de tegnene han gjorde». Så navnet, det er veldig, veldig viktig. Det er veldig viktig for oss mennesker, de som har med vårt navn å gjøre. Sånn at
Når du hører mitt navn, Inge Røysland, så danner du deg et bilde ut fra informasjon du tidligere har opparbeidet deg angående meg som person. Så når du hører mitt navn, så vil du kanskje knytte det til misjon, eller evangelisering, eller Moria-menigheten, eller himmelpartner, eller hva du enn har hørt. Det kan jo være på både godt og vondt. Så vil du knytte ting som har med mitt navn å gjøre. Og hvis man tar eksempelet fortsatt i det menneskelige, så er det sånn at du har sikkert hørt om Reinhard Bunke, som er hjemme hos Herren nå. Reinhard Bunke i Christ for All Nations har vunnet, jeg vet ikke hvor mange det er nå, men jeg hørte tall på 78 millioner mennesker totalt i Afrika. Og når du hører navnet Reinhard Bunke, så vil du umiddelbart se for deg masser med mennesker fra Afrika som blir frelst. Du vil bare se for deg at Reinhard Bunke, han er en evangelist, og der er det mennesker som blir frelst, der er det mennesker som blir helbredet. Sånn at navnet til Reinhard Bunke, det er opparbeidet, og navnet til Reinhard Bunke hjalp Reinhard Bunke med å samle tusener av og til faktisk opp mot en million mennesker på en og samme kveld, og kanskje over en million, så kunne han samle enorme mengde mennesker, fordi at han hadde et navn, og hvis du satt Reinhard Bunke på plakaten, så var det veldig mange som hadde hørt om de navnene og ville komme og høre Reinhard Bunke. Jeg husker selv, jeg var og hørte Reinhard Bunke i Saronsdal for en del år tilbake, og det var mange som kom der for å høre Reinhard Bunke. Hadde man satt Gunnar Fredriksen taler i Saronsdal, så hadde det ikke kommet mange, for at det er ingen som visste hvem det hadde vært. Hvem er Gunnar Fredriksen? Men folk visste og hadde hørt og visste en god del om navnet Reinhard Bunke. Derfor så var det veldig lett å samle veldig mange mennesker her i Norge når han var her, og mange ville høre på han. Hvis jeg hadde sagt det at det er fantastisk det arbeidet som CFAN holder på med, så ville du kanskje begynne å lure, hva er CFAN? Ja, det er Christ for All Nations. Ja, hva er det for noe? Jo, det er organisasjonen til Reinhard Bunke, eller nå Daniel Kolenda. Men det ligger liksom ikke noe veldig sånn der eksepsjonelt i en organisasjon, men det som er knyttet til en person og et navn, det er noe som har et gjennombrudd i seg. Og i ordspråkene 21 vers 1 så står det: «Et godt navn er mer verdt enn stor rikdom», står det. Et godt navn er mer verdt enn en stor rikdom. Så det er veldig viktig hva som ligger i navnet. Og vi mennesker, vi kan jo legge til ting i navnet vårt som folk assosierer med, og som på en måte forhåndsdømmer oss, og folk får et bilde ut fra de navnene vi har klart å skape. Husker Ludvig Carlsen, han samlet fulle hus i hele Norge når han reiste rundt når han levde og forkynte evangeliet. Og hvorfor samlet han fulle hus? Han prekte veldig bra, han var en veldig artig kar å høre på, hadde humor og sterke vitnesbyrd og historier, det var veldig interessant å høre på han. Men det er mange andre predikanter som er kanskje enda bedre til å preke enn det Ludvig Carlsen var, men som ikke samler fulle hus. Grunnen til at Ludvig samlet fulle hus, det var fordi at han hadde gjort noe, han hadde skapt noe, det var å bygge opp evangeliesentrene, og dermed så ble det navnet veldig interessant, fordi at folk hadde tiltro til at her er det en mann som har skapt noe stort. Når det gjelder Jesu navn, så er det de navnene som er over alle andre navn. Det er de navnene som er blitt gitt til han av Gud Faderen, og det er de navnene som han har skapt et renommé og et rykte ut fra verket på Golgata, både i himmelen, på jorden og under jorden, så er Jesu navnet kjent. Jesu navnet er kjent i helvete, Jesu navnet er kjent på jord, Jesu navnet er kjent i himmelen, for å si det mildt altså. Jesu navnet, det er over alle andre navn. Og før vi går videre i denne undervisningen som vi har om Jesu navn, så har jeg bare lyst til å vise deg en liten filmsnutt fra teamet vårt som har vært nede i Burundi. For at når vi var der, så ber vi for syke i Jesu navn. Vi forkynner evangeliet i Jesu navn. Og det skjer fantastiske ting når vi går ut og handler på den kraften som finnes i Jesu navn. Ta en liten kikk på denne her.
that every good and perfect gift comes from above. There's no order. Not for the moment. Det var turen vår fra Burundi. Kom akkurat igjen derifra, og vi fikk se at Jesus han frelste og han helbredet mennesker. Vi hadde jo langt over 20 000 mennesker i Pakistan. Denne kampanjen var mye mindre. Vi hadde kanskje 2500 mennesker på kveldene. Og kulturen der i Burundi på det stedet vi var, det var veldig sånn tregt på en måte. Det var som å være på Sørlandet, for at når jeg skulle ta frelsesinnbydelsen, så måtte jeg jobbe veldig hardt for å få mennesker fram til å ta valget og ta imot Jesus. Så jeg undret meg litt på det. Første kvelden så kom det ikke så mange fram, og andre kvelden så var det sånn at jeg måtte virkelig bruke tid. Og det var en pastor som sa det til meg, at kulturen er sånn her, sa han. At hvis det kommer en plass, og så er det sånn at de byr meg på mat, og så har jeg egentlig lyst på mat, men for å være høflig så sier jeg nei, jeg trenger ikke noe mat. Og han opplevde det han akkurat vært i utlandet, sa han, og han kjørte den policyen der og ble invitert på en restaurant, og så sitter der noen som sier, vil du ha litt mat? Og så sier han, nei, jeg trenger ikke det, han hadde jo lyst på mat. Og så, nei vel, sa de, det var ok, så fikk han ikke noe mat. Han hadde forventet at de skulle nø han da en og to og tre ganger, og så, ja, jeg kan jo ta litt mat, liksom. Og jeg kjenner jo den tanken fra kulturen her på Sørlandet spesielt, at man liksom skal gjøre seg litt kostbar, og at folk må liksom byde to og tre ganger før at du aksepterer en god eller et tilbud. Men kulturen er sånn, sa han her, så du må bruke mer tid i ettermøtene på å kalle fram mennesker. Og mennesker sto rundt i en sirkel der, og jeg begynte å kalle mennesker i ettermøtet til å ta imot Jesus. Og det gikk så tregt, og det var kanskje 20 stykker frem og sånt, og så brukte jeg tid og kalte på det og leste bibelvers. Og hvis Jesus banker på hjertet ditt, så må du komme. Og jeg skjønte det, at her er det noe som holder igjen. Så jeg tog og så brukte navnet Jesus, for jeg tenkte at her er djevelen eller dæmoner eller hva det er, her er det et åndelig feste på de her menneskene som gjør at de har veldig vanskelig med å ta en beslutning for Jesus. Og det er mange som står på vippepunktet, men de klarer liksom ikke å vippe over på den rette siden. Så jeg brukte navnet Jesus, og så sa jeg det, Jesu navn, sa jeg. All hver en åndsmakt som hindrer noen fra å bli frelst der, gå i Jesu Kristi navn. Og så begynte det å løsne. Så kom det to der, og så kom det tre der, og så kom det fire der, og så holdt det på sånn kanskje en halvtime til det var godt og vel 200 stykker fremme. Så måtte jeg nøde deg frem, kalle deg frem, fordi at det var noe som holdt deg tilbake, og så kunne jeg bruke dette navnet over alle andre navn til å få fram de menneskene her. Vi har noen sterke vitnesbyrd på helbredelser, og de helbredelsene, det skjedde ikke i Mohammeds navn eller i noe annet Buddhas navn, men det skjedde i Jesu navn. I det navnet Jesus, så fikk vi se mennesker ble momentant helbredet der nede på markene. Jesus, han ga oss dette navnet, og i Johannes kapittel både 14 og 16 så får vi se det at Jesus, han er veldig generøs når det gjelder å gi over navnet til oss. Så han sier det til disiplene at hittil har dere ikke bedt om noe i mitt navn, men fra nå av, sier han, fordi han reiste til Faderen, så skal dere be i mitt navn. Og alt det dere ber om, det skal dere få når dere ber i mitt navn, når dere henvender dere til Faderen, be til Faderen i Jesu navn, så skal dere få det dere ber om, sier Jesus. Uten å forklare noe mer, han kommer ikke med betingelser, han bare sier at alt det dere ber om, det skal dere få når dere ber i Jesu Kristi navn. Så i det navnet så ligger det en enorm autoritet.
Og jeg, hadde jeg vært Jesus, så tror jeg ikke jeg hadde tort og så gitt over den autoriteten til hvem som helst. Men Jesus, han gjorde det. Han ga den autoriteten til du og meg som er født på ny. Og i Matteus 28:18 så leser vi misjonsbefalingen, og der står det at Jesus trådte fram, talte til dem og sa, «Meg er gitt all makt i himmel og på jord, gå derfor ut og gjør alle folkeslag til disipler i det dere døper dem, til Faderens og Sønnens og den hellige ånds navn, og lære dem å holde alt det jeg befalt dere, og se, jeg er med dere alle dager inn til verdens ende.» Så det Jesus sier, det er rett ut at «Meg er gitt all makt i himmel og på jord, gå derfor ut.» Så han overfører den makten til oss som Jesu representanter her nede på jord. Den makten, den autoriteten fikk Adam og Eva i det de ble skapt i begynnelsen. For i 1. Mosebok 1,28 så står det at Gud velsignet dem, og Gud sa til dem, «Vær fruktbare og bli mange på jorden. Legg den under dere og råd over havets fisker og himmels fugler og over alt levende som rører seg på jorden.» Så de fikk et mandat, de fikk en råderett som dessverre de ga fra seg til djevelen som kom inn i Edens hage i form av en slange. Og han ble denne verdens gud fordi at de ga frivillig råderetten over til han, og derfor så står det i 2. Korinterne 4:4. «For denne verdens gud med liten g har forblindet de vantro sinn, så de ikke ser lyset fra evangeliet om Kristi herlighet, han som er Guds bilde.» Og igjen så ser vi en bekreftelse i Lukas kapittel 4, vers 6, der Jesus han blir fristet av djevelen ute i ødemarken. Så står det, «Og djevelen sa til ham, til deg vil jeg gi makten over alt dette og disse rikenes herlighet, for til meg er det overgitt, og jeg gir det til hvem jeg vil. Fall du bare ned og tilbe meg.» Og så sier Jesus at, «Herren Gud, skal du tilbe og ingen andre.» Så der snakket djevelen for en gang skyld, sant? Det var det at han hadde fått makten over de rikene, derfor så kaller Bibelen djevelen for denne verdens gud enn så lenge, fordi at Jesus kommer på et tidspunkt tilbake og skal være verdens hersker her på jord i 1000 år og så i all evighet, og vi gleder oss usigelig til det. Saken er det at vi er nå bak fiendens linjer, vi er ikke av denne verden, men vi er i denne verden, og Johannes 17 14, så sier Jesus, «Jeg har gitt dem ditt ord, og verden har hatet dem fordi de ikke er av verden, like som jeg ikke er av verden. Jeg ber ikke om at du skal ta dem ut av verden, men at du skal bevare dem fra det onde. De er ikke av verden, like som jeg ikke er av verden. Hellige dem i sannheten, ditt ord er sannhet, like som du har utsendt meg til verden, har også jeg utsett dem til verden.» Så Jesus, han har gitt oss et navn som er over alle andre navn, sitt eget navn. Og det er jo litt sånn debatt rundt akkurat dette her med Jesu greske navn, Jesus, for at det hebraiske er jo Yeshua. Og hvis du går på YouTube, så vil du garantert finne videoer på det, der det finnes mennesker som mener på at alle andre navn er originalt i Bibelen, som for eksempel Abraham, det er Abraham, og alle andre navn ut av Jesus, det er oversatt fra det hebraiske til det greske. Og så mener de på at man skal bruke det hebraiske navnet, for det er det mest korrekte. Men legg merke til at Peter, han sier det når han reiser opp den lamme mannen der ved tempelporten, så sier han at i de navnene, i Jesu Kristi navn, så han spesifiserer Jesus Kristus og Jesu Kristi, Jesus den salvede, og så legger han til igjen Nazarerens navn, for det var jo mange som hette Jesus på den tida der. Det var som vi har navn Gunnar og Kåre eller hva som helst nå, så er det mange som har det samme navnet i samfunnet, og den gangen så var det jo flere som hette Jesus, som vi ser et eksempel på de apostlenes gjerninger, det var en kar der som hette Jesus. Så Jesus, det var et vanlig navn, men det som definerer mandatet og kraften og autoriteten i navnet Jesus, det er hvem personen er bakom det navnet. Så Peter, han spesifiserer det at i Jesu Kristi navn, i Nazarerens navn, så han spesifiserer at ja, det var han Jesus, han fra Nazaret. Det var ikke en annen Jesus fra et annet sted, men det var han, sånn at alle vet hvem det snakkes om. Så du kan trygt si Jesus,
Uten at du trenger å si det på hebraisk, det er like kraftfullt, og det fungerer. Jeg har sett det hver gang jeg reiser ut og forkynner evangeliet, så ser jeg kraften i navnet Jesus. Og jeg husker en gang, jeg brukte første gangen jeg tror jeg liksom fikk erfare kraften i navnet Jesus sånn veldig konkret. Det var når jeg var nygift og skulle bygge hus. Eva og jeg hadde gifta oss, og vi skulle bygge hus. Og så, den gangen var det ikke Telenor, men det hette Televerket. Og vi skulle legge inn en strømkabel eller en telefonkabel da, inn i huset vårt. Og så var det sånn at vi bygde ved siden av to gamle ungkarer. De var brødre, og de hadde bodd alene sammen i samme hus hele livet sitt. Den gangen, dette er mange år siden, i 94. Og de to brødrene, de var veldig snille, gode mennesker, men de var kommunister. Så de handlet på samvirkelager. Min far drev butikk, og de kunne ikke handle der, for de var liksom tro mot den der ideologien, og vet du, at staten skulle eie alt, så de handlet på samvirkelager. Men de var verdens snilleste, greieste kommunister eller ateister, og de trodde ikke på Gud. Og så, men veldig, veldig nydelige, skjønne, flotte, høflige, hyggelige mennesker som var gode å være sammen med. Og han ene karen der, han hadde gitt meg lov til å grave en grøft over jorda hans for å komme til mitt hus. Det var ingen problem. Han var så hyggelig, han var så grei. Sånn som jeg alltid hadde kjent han. Og så kommer da han, vet du, med Televerket da, som kommer og skulle grave. Og når de begynte å sette spaden i jorda, eller gravmaskinen skulle grave der, så kommer han ut, vet du, og så begynner han å krangle og si det. Han der gamle ungkaren, at du kan ikke grave over jorda mitt. Og han, mannen fra Televerket, han ble så sjokkert, så ja, men vi har jo fått tillatelse av det til å gjøre dette. Nei, her skulle det ikke graves. Jo, men også ble det en veldig sånn frustrerende situasjon. Og denne gamle ungkaren, han ble så sinnet, jeg har aldri sett han sinnet før. Og han fyrte seg opp og begynte å kjefte og smelle, og han begynte til og med å banne. Jeg hadde aldri hørt han hadde sagt et stygt ord i hele mitt liv. Og jeg ble så sjokkert, og så tenkte jeg at dette var det underlige. Han der stakkaren fra Televerket, han sto liksom og to spenntag liksom med beina og gjorde sats og prøvde å motargumentere så godt han kunne. Og så tenkte jeg at dette det var litt unaturlig, så jeg tenkte at dette må være rett og slett en ond ånd eller en demon som påvirker bakom her. Sånn. For Karen er jo snill som et lam til det vanlige. Så jeg tenkte at nå skal jeg teste ut dette. Jeg hadde lest et hefte om Jesu navn og Jesu autoritet. Så jeg tog noen skritt tilbake, sånn at de andre ikke hørte meg. De kranglet så høyt, vet du, at de la ikke merke til meg. Så jeg sa veldig lavt, men jeg dog over leppene. Jeg sa det liksom med litt sånn sammenbitte tenner, at i Jesu navn, du onde ånd som gjør, som er navnet på han gamle ungkaren, som gjør han sinna, forlat han nå i Jesu Kristi navn, sa jeg. Og så kom det et rykk i ansiktet på han, og så sto han helt stille. Og han der fyren fra Televerket, han prøvde å fortsette debatten og sånn, og så plutselig sier denne gamle ungkaren at ja, men det er helt greit, bare fortsett å grave, sa han. Ingen problem. Og mannen fra Televerket skjønte ingenting. Og så tuslet han inn i huset, og så var alt sammen greit. Det var første gangen som jeg kan huske da, som jeg brukte navnet Jesus sånn helt konkret, der jeg ser et umiddelbart resultat. For det at vi har ikke en kamp mot kjøtt og blod, men mot makten og myndigheten og så videre, står det i Efeserne 6. Og det betyr det at vi bør aldri bli sinnet på selve mennesket, men det finnes en åndsmakt bak mennesket som av og til påvirker og av og til styrer et menneske. Og det er den åndskampen, eller den makten som vi har med å gjøre, og der nytter du ikke med never eller verbale ord, der er det bare en ting som nytter, og det er navnet Jesus. Det er navnet som er over alle andre navn. Så bare for å oppsummere litt før vi går videre, så er det sånn at det finnes et navn som er over alle navn, og når jeg går ut og forkynner for min del, så kommer Jesu navn. Faktisk alt det vi gjør, så gjør vi det Jesu navn.
Det er veldig viktig å forstå det at når du går på din jobb og arbeider, så arbeider du i Jesu navn, altså. Alt det du gjør, det må du gjøre i Jesu navn. Og er det noe du ikke kan gjøre i Jesu navn, bør du ikke gjøre det. Du kan ikke gå i nabohagen, vet du, og stjele epler i Jesu navn. Det klinger veldig dårlig. Så alt det du gjør, det må du kunne gjøre i Jesu Kristi navn. De navnene, det er hellig. Det bør vi ha absolutt respekt for. Det er et verktøy, for å bruke fattige ord, som Jesus har gitt oss, som vi kan bruke. Derfor bør vi aldri være nonchalante til de navnene. Vi bør aldri si, som en del sier uten å tenke seg om, at vi bruker avarter av navnet Jesus, som for eksempel Jøss, eller Jøssenavn, eller at man bruker de i vanære eller vannry på de viser der, for de navnene, det er hellig, det er dyrebart, og vi bruker det i lovprisning, og vi bruker det mot makter og myndigheter, og vi bruker det som noe som er hellig og dyrebart. Derfor så, jeg kjenner det at jeg har aldri forstått meg på kristne som bruker «Oh my God», sier det. Jeg har hørt det over hele verden. «Oh my God», sier kristne. Jeg vil aldri misbruke mitt Guds navn, som er så hellig og så dyrebart, på noe som mister du en stein på foten, eller blir overrasket, eller noe, så bruker du Jesu eller Guds navn. Det blir veldig, veldig feil, og mange gjør det uten å tenke seg om. Jeg husker en gang jeg var et sted i en menighet der de kristne brukte å si «Herregud» til vanligdags dagligtale, som det verselige gjør. Og jeg kjente jeg fikk en vond klump i maven fordi at det navnet er hellig. Det bruker vi i ærefrykt og respekt. Og det navnet, det har vi fått. Og det er ikke knyttet noe som helst følelse til det. Du kan ikke pumpe deg opp liksom en status til å bruke det. Du har bare fått det. Om du er en femåring, så har du fått det navnet. Om du er 90 år, så har du fått det navnet der. Du vet at en fem år gammel gutt kan arve fra bestefedre eller fra familier og slekt, så kan man arve. Og verdien av den arven, den er like virkningsfull for om du er et barn eller en voksen person. Men så er det noe som, for å bruke og utnytte kraften i dette navnet, så er det noe med erfaring, altså. Det er noe med å vokse til manns modenhet i Kristus Jesus. Og det skal vi snakke litt om, for i Efeserne 4 og vers 10 så står det: «Han som steg ned er den samme som får opp over alle himler for å fylle alt. Han er det som ga noen til apostler, noen til profeter, noen til evangelister, noen til hyrder og lærere, for at de hellige kunne bli gjort i stand til tjenestegjerning, til oppbyggelse av Kristi legeme, inntil vi alle når fram til enighet i tro på Guds sønn, og i kjennskap til ham, til manns modenhet.» Til aldersmålet for Kristi fylde, for at vi ikke lenger skal være småbarn og la oss kaste og drive omkring av hver lærdomsvind, ved menneskers spill, ved kløkt i villfarelsens listige knep. Sannheten, tro og kjærlighet skal vi alle måter vokse opp til ham som er hodet, Kristus. Så her står det noe veldig interessant, og det handler om aldersmålet, altså, i Kristus, det å vokse til manns modenhet. Og den åndelige veksten, den er ganske lik til den naturlige veksten i et menneskes liv. Bibelen taler veldig om spedbarnsnivå, altså når du blir født på ny, så er det jo akkurat som et spedbarn. Man vet ikke så mye, og alt er nytt, og man må lære seg ved erfaring og leve dette livet, og utvikle seg underveis. Og i 1. Peter 2.2 der, så står det: «Som nyfødte barn må dere lengte etter den uforfalskede åndelige melken, for at dere ved den kan vokse til frelse, så sant dere har smakt at Herren er god.» Så det er anbefalingen til noen som er født på ny, det er å ta til seg av den åndelige melken. Og i Hebreerne 5.12 så står det: «For skjønt dere etter tiden burde være lærere, trenger dere igjen at noen lærer dere de første grunnleggende ting i Guds ord. Dere er blitt slike som trenger til melk, ikke
fast føde, for den som ennå får melk er ukyndig rettferdsord. Han er jo et barn, men fast føde er for de voksne, for dem som ved bruk har øvd sine sanser opp til å skille mellom godt og ondt. Så det forfatteren av Hebreerne sier her, det er det at åndelig melk, det er det grunnleggende ting. Det kan være identiteten i Kristus Jesus, det kan være undervisningen og forkynnelsen om Guds nåde, det at ikke vi kan opparbeide vår egen rettferdighet, men at vi bare kan akseptere den rettferdighet som Jesus Kristus har til veie bak på korset, det at han ble alt som vi manglet for at vi kunne ta del i det som han til veie brakte der. Vi kan jo lese et vers fra 1. Korinterne 3:1. «Og jeg, brødre, kunne ikke tale til dere som åndelige, men bare som til kjødelige, som til småbarn i Kristus. Melk ga jeg dere å drikke, ikke fast føde, for dere tålte det enda ikke. Heller ikke nå tåler dere det, for dere er enda kjødelige. Når det er misunnelse og strid blant dere, er dere ikke da kjødelige og vandrer på menneskelig vis.» Så her ser vi at det finnes et åndelig spedbarnsstadie der man ikke tåler fastføde, man tåler ikke kraftig kost, man tåler bare åndelig talt melk. Og det er ok på det første nivået, men hvis du lever på melk og du blir 40 år gammel og fortsatt går med bleie og fortsatt drikker melk fra flaske, så er det noe veldig alvorlig galt. Så hvis du bare hadde drukket melk i alle de år, så har du enten dødd eller blitt veldig alvorlig syk, fordi at man må utvikle seg til å ta del i fast føde etter hvert. Og det er jo faktisk tragisk at det finnes menigheter og kirker og kirkesamfunn i verden i dag som kun lever på dette nivået, der det finnes åndelig melk, og der man tar avstand fra alt som har med den hellige ånd å gjøre, tar avstand fra åndens gaver, tar avstand fra alt som har med karismatikk, alt som har med fast føde å gjøre, alt som har med som kommer ut over de som er de grunnleggende ting. Og så blir det veldig farlig da, vet du, for at hvis du skal tjene Gud uten å være fylt av den hellige ånd, så er du på veldig farlig grunn med en gang. Da er det veldig fort at man kommer i vranglære, at man begir seg ut på ting der man farer folk vil, fordi at den hellige ånd, han er den som veileder oss, og uten hellige ånd så kan vi ikke tjene Gud eller noen ting gjøre. Så vi trenger å vokse fra spedbarn. Nå har jeg alltid vært frelst, jeg har vokst opp i et kristen hjem, men det kom et punkt der jeg liksom kom til endes med å bare kneppe hendene og be fadervoren og dyna, og så var det liksom hele åndslivet mitt. Det kom et punkt der jeg ble vekt opp, og der så det at jeg må døpe meg i vann, jeg ble døpt i vann, og så jeg det at ja, men jeg må bli døpt i den hellige ånd, og så ble jeg døpt i den hellige ånd, og begynte å tale i nye tunger. Og så ser jeg det at ja, men der finnes jo mer, der finnes åndens gaver, og så begynte jeg å trenge inn i åndens gaver. Så melkestadiet er for lengst lagt bakom, og så er det fast føde som vi trenger inn i nå. Og greia det er det at for at du skal bruke navnet Jesus, Så er det, du har rettigheten til navnet Jesus som et spedbarn, du har den juridiske rettigheten, men det er veldig fint at du vokser til manns modenhet, for da kan du gjøre deg mer nytte av den kraften som finnes i navnet Jesus. Og jeg husker at når jeg var ungdom og tenåring og slutten av tenåret, så var jeg jo ungdom i ånden, kan du si. Det er jo et sted i de åndelige der man er ung og dum, der man er full av livskraft og energi, men man er ikke alltid så viselig. Og det kan vi av og til se, blant annet i trosbevegelsen, kanskje på 80-tallet, så kunne vi se det at det var sånn en nedlatenhet til alle andre som ikke hadde forstått det, og ikke skjønt det, og ikke kommet like langt, og man kunne sparke litt til andre da, vet du, som ikke talte i tunger, eller som ikke trodde på helbredelse, og så videre. Jeg var der selv, og så ble man sånn nidkjær på andre som ikke har sett det samme som deg selv, og det er sånn typisk sånn ungdomsopprør-type, der man ikke er kommet endelig inn i aldersmålet i Kristus, altså til manns modenhet i Kristus. For når man kommer der, altså, så er man moden i Kristus. Og hva kjennetegner en som har kommet inn i denne modningen i Jesus Kristus? Det er blant annet at man lever i åndens frukter.
Man lever i kjærlighet, glede, fred og så videre. Man er en person som tier mer, taler litt mindre. Man er en person som ikke kaster stein på andre. Man feier mer for sin egen dør. Man peker ikke finger på andre som har problemer, men man går heller og hjelper deg i stedet for å anklage deg. Man er en person som lever i 1. Korinterne kapittel 13, der man lever i kjærlighet, altså. Så det er en del kjennetegn på den som har på en måte kommet, som er blitt voksen i Kristus. Og poenget med det, det er det at gjennom erfaring, gjennom livserfaring, både åndelig og i dette menneskelige livet, så begynner man å få seg en tyngde og et mandat til å leve i en autoritet der man bruker navnet Jesus. Man bruker ikke bare slenge ut navnet Jesus, men når du bruker navnet Jesus, ja, da vet du hva du har i hendene dine. Du vet hvilken kraft du har å forholde deg til. Sånn er det i Apostlenes gjerninger 19, at det var 7 sønner av Skevas, ypperste presten, som hadde sett at andre kastet ut demoner. Så de prøvde litt grann sånn, vet du, at ved det navnet Jesus, som Paulus forkynner på, så far ut i Jesu navn. Og så fikk de juling, og de fløy nakne derifra. For de sa det at, demonen sa det at, Jesus kjenner jeg, Paulus vet jeg om, men hvem er dere? Og mannen som den onde ånden var i forløs på dem og overvant dem alle. Så det er klart at alt som har med autoritet og tyngde, det kommer ikke fra ytre tekniske ting og formuleringer og hvordan du liksom ter deg, om du brøler eller roper eller hvordan du gjør ting i det ytre, men det kommer fra det indre, det kommer fra hjertet. Sånn at vi hersker med Jesus Kristus, vi kommer til å herske med han i evigheten. I 2. Timoteus 2,12 så står det at holder vi ut, skal vi også herske sammen med ham. Og i Åpenbaringen 26 så står det at de skal være Guds og Kristi prester og regjere med ham i 1000 år. Så det at vi skal regjere med Jesus, det kommer i fremtiden, men det gjelder jo nå ved at vi kan bruke Jesu navn bak fiendens linjer. Når man har kommet til aldersmål, altså, i Kristus Jesus, det å vokse til modenhet i Jesus Kristus, så kan man sammenligne det med å, det er en hvile. Hvis du har sett en løve på et naturprogram, en hannløve med en kraftig manke, han ligger der liksom og slapper av og ser ganske dorsk ut. Men alle i hans omgivelser, om det er andre dyr, eller hyener, eller apekatter, eller hvem som helst altså, som skulle være rundt den løven, har stor respekt for løven. Alle vet at den løven har full autoritet. Det er han som er dyrenes konge, og han vet det selv. Derfor så trenger ikke han å bevise noe som helst. Han trenger ikke å løpe rundt og brøle og liksom vise muskler. Han kan bare ligge der i sin majestet, og han er ganske så rolig. Og det er det som er så nydelig med oss som har fått navnet Jesus. Hittil har dere ikke bedt om noe i mitt navn, men fra nå skal dere be i mitt navn. Og Faderen skal gjøre det. Og hva dere enn ber om, så skal dere få det dere ber om, hvis dere bruker mitt navn. Og denne autoriteten til en løve, den samme autoriteten eller holdningen eller feelingen, den kan vi jo ha med at vi vet akkurat hva vi har. Vi har navnet Jesus. Vi trenger ikke bevise noen ting. Jeg har så sans for Jesus når han kaster ut onde ånder. Så sto han der rakrygget, så bare sa han ut med ett ord. Altså. Han bare talte ett ord, og så måtte de onde ånder gå. Og i begynnelsen, når jeg kastet ut onde ånder, så kunne jeg holde på i timehusvis, og jeg ropte og jeg skrek, og jeg brukte masse energi på det. Men etter hvert som man vokser fra spedbarnsnivået inn i den åndelige ungdommen, og til slutt så blir man en fullvoksen, moden mann i Kristus Jesus, i sitt åndelige menneske, og da trenger man ikke å bevise noe som helst. Man vet hva man har å forholde seg til. Så jeg skal be en bønn for deg.
Helt det siste minuttet nå, så vil jeg bare be en bønn for deg. Jeg skal bruke Jesu navn til å... Jeg tror at noen som lytter skal bli fri fra du vet det selv, men jeg tror at det finnes en kraft i Jesu navn, og nå ber jeg. I Jesu Kristi navn, Far, jeg takker deg for at jeg kan bringe hver en lytter og hver en seer framfor deg, Herre. I Jesu Kristi navn så bare befaler jeg alt av smerter å gå, alt av sykdom å gå. I Jesu Kristi navn. Alt som vil holde tilbake, alt som trykker ned, hvert et satanisk angrep stopper i Jesu Kristi navn. I Jesu navn så setter jeg deg fri, du som har vært plaget, du som har vært bundet, i Jesu Kristi navn. Og jeg takker deg, Herre, for at jeg kan bruke navnet Jesu nå, til å løse ut din fred som overgår all forstand, din kraft til å komme over den enkelte, i Jesu Kristi navn. Og jeg velsigner du som ser, du som lytter nå, i Jesu Kristi navn. Vær fri, vær glad, vær fylt av den hellige ånd, i Jesu Kristi mektige navn. Gud velsigne deg.